Torneo Nusa, du har vært og trent med A-laget egentlig for første gang her, og denne uka er første økt på mandag. Har det gitt mer smak? Ja, det har vært gøy. Det har vært lærerikt. Det har vært gøy å få prøve seg med de beste da. Det har vært spennende for meg. Jeg føler det har vært en bra utfordring, så det har vært veldig gøy. Du er en del av vårt sterke 05-kull, så kommer du opp her og skal bryne deg på en del eldre og fysisk ganske robuste spillere også. Du sier litt om at nivået er... Hvordan vil du beskrive nivåforskjellen? Nei, eller nivåforskjellen er egentlig ganske stor da, eller fra junior eller G19 er ganske stor. Tempo er kjapt, og alle er mye større og sterkere. Men jeg føler jeg takler det bra da, og det er gøy. Men det er vanskelig, det er det. Ja. Det er ikke sånn at du står og ser på her. Du tar jo for deg i duellene, du. Ja, jeg må jo det. Jeg må jo gjøre noe, så ja, jeg prøver mitt beste året. Hvordan vil du beskrive deg selv som spiller? Hva er det du bidrar med ute på feltet her? Og hva er det Stabæk-fansen som forhåpentligvis som ikke så veldig lenge får stifte nærmere bekjentskap med deg? Hva er det de kommer til å få se? Nei, du kommer til å se en spiller som liker å skape mye da, i angrep. Og når jeg får ballen og er i emotivsituasjoner, så liker jeg å skape ting, om det er sist eller mål. Så de kan forvente en spiller som kommer til å prøve å lage kaos i forsvaret. Da. Ja, det er det. Kaos i forsvaret, det liker vi, det er musikk i våre ører. Hvor er det du kommer fra? Jeg kommer fra Langhus, det gjør jeg. Langhus? Det er vel der han godeste, Etas Hussein også, har tråkket sine barnesko alltid på seg. Ja, det er riktig. Langhus har vært i, jeg har spilt der hele karrieren min, helt frem til jeg dro til Stabæk da. Hvor lenge har du vært her? Tre år. Nå er du klar for å ta steget opp. Du har allerede proffkontrakt, det skal sies. Nå er du klar for å ta neste steg. Ja, så klart. Det er alltid gøy med nye muligheter, og jeg føler det her er det jeg gleder meg mest til, da, å trene med de store gutta her, så det er bra. Gleder deg å snakke til fortsettelsen. Ja. Lykke til. Takk.